Vi skal avslutte her. Jeg har lyst til å gi deg en utfordring helt til slutt. Tor, det er ikke så ofte vi har en prest i studio. Du skal få 10 sekunder til å komme med et slags kristent budskap eller en bønn for dagen. Jeg kan be en bønn for dagen, absolutt. Ja. Kjære Gud, tusen takk for alle her og alle der hjemme. Styrk oss gjennom denne dagen og kom med din fred og rettferdighet på denne jord. I Jesu navn. Amen. Ja, det var 10 sekunder det. Var det det? Takk skal du ha, og takk for at du var med, Guri.